Ja, velkommen til Country Gospel TV. Nå er det jul igjen, og nå er det jul igjen, og jula varer etter påske. Ja. Men det er ikke sant. Ja, men det, man kan jo fira jul hele året rundt, da, men nå er vi i alle fall i julemånaden, og vi er veldig glade å være her på lufta igjen. Ja. På Country Gospel TV, Kåre. Og tenk på alle de der stressa menneskene som sitter der borte, eller som ikke har klart å satt seg engang. De sviver rundt, og noen holdt på å si, leiter etter pakker, og noen har kjøpt seg blakker, for de har ikke mer penger igjen, og mange har tatt opp kreditt ja. For å klare denne jula, for ikke å gjøre det verre. De kanskje sitter, de sitter helt sultne nå framfor, og så sukter de på de fine mandarinerne og clementiner og alt som vi har her. Ja, det var langt fra stress i alle fall. Ja, men de, bare hold liksom fokuset her, på. Så skal du få noe godt. Ja, det var det. Men i alle fall, du er hjertelig velkommen, og det finnes ingen som deg. Det finnes ingen som deg, og ikke noen som deg. Det finnes ingen, fordi at du er så verdifull. Herren har skapt deg. Så glem ikke det da, at jula er den tid som handler om bursdagen til Jesus. Bursdagen til Jesus. Det er fødselsdagen han oms, og han kom som en gave til deg og meg. Og Kåre, da skal vi vel slippe på litt sang og musikk her i programmet. Og så har du et veldig godt budskap her også, som handler litt om det her med at Jesus ble født. Ja, jeg er redd for det. Ja, jeg liker veldig godt det, men når jeg var lite, vet du, da var jeg liksom veldig forundret, for hvert år så føddes Jesus på jul. Så hvert år så døde han igjen i påsk. Og neste år så føddes han igjen. Det synes jeg var lite sånn her merkelig da. Først var han lite, og så ble han stor, og så ble han liten igjen. Men så har jeg forstått at det var jo en beretning da. Så det skjedde jo ikke på riktigt hver år. Precis. Det var jammen ikke godt. Det var bra tenkt, men tok det mange år? Ble du 20 år før du forstod det? Nei, jeg husker ikke når jeg liksom gikk opp for meg helt da. Det vet jeg ikke. Det har ikke gått opp for deg nå? Jeg var 17 år når jeg ble frelst, og da tog jeg mot Jesus som min frelsare. Okay. Min personlige du. Frelsare. Ja, men du vet, det er en annen sak, og det tror jag många människor också som kanske sitter och tittar. Det har en form av yttro som är på utsidan. Du tror och du vill tro att det finns en Gud och Jesus var född och han var en bra person och så vidare. Men du har inte förstått att han också står och knackar på ditt hjärta och vill komma in. Och du vet att när man får höra en sån sak så syns man det är så märklig. Hur kan det se att jag kan ta emot Jesus i hjärta? Det verkar ju helt märkligt. Ja. Hur ska jag öppna? Ska jag ta en kniv och öppna upp där och så släppa in den eller? Det är helt sykt. Det var våldsomt dumt. Du vet att det här är åndlig, vet du. Du har hört om åndar. Ja, åndar ser du inte. Det är som vind. Som en vind som blåser. Men du ser den inte med öja. Men den finns där. Och det finns en god ånd. Och den heter den helige ånd. Det är en stor skillnad på den ånden som den helige ånd kommer med. Det är alltså Guds ånd. Än de andra åndarna som du hör i åndens makt och alla möjliga sådana märkliga åndeväsenden som folk styrs av faktiskt på ett negativt sätt. Eller kan verka positivt först, men det blir alltid en negativ konsekvens av de onda andarna. Men den goda ånden, den helige ånd vet du, det är den som Jesus brukar när han kommer in i hjärta. Och det är så enkelt, så det är nästan ja, tullet heter det väl på norskt. Så enkelt är det, Kåre. Så ett litet barn skulle kunna förstå det. Men jag fick aldrig höra att jag skulle ta emot Jesus i mitt hjärta. För det hade jag säkert gjort det också som barn. Det är helt säkert. För jag var så öppen för allt som hade med Jesus och Gud att göra. Men jag fick ju tag på det till slut. Och det var bra. Och vet du vad jag sa? Jag sa så här. Jesus, om du finns. Visst, du är där Jesus, så fräls mig. Och så gjorde han det. Ja? Så stor är han. Att det tränger bara att se. Ja, jag önskar att pröva det här. Om du är ärlig mot Gud och han är ärlig mot dig, då kommer han in i ditt hjärta. Om man inte har prövat det så vet man inte. Spännande, det är mycket mer spännande än att öppna en julpacka. Mycket mer spännande. Men den är ena sangen som du har då, så får vi ta ett den. Ett paket med gyllene snören, ja, som du synger så bra. Ja, det precis. Handlar om det att packa upp evangeliet. Exakt. Jag tror vi släpper på den sången, och det är Kåre som synger den. Ja, så håll det fast. Ja, gör det. Sätt på säkerhetsbälte.
Det er jubel denne jul, for med Jesus er det kul. Det er fest for hver en gjest, og livet er som best. Jesus han har et paket som rekker i all evighet. Liv som aldri skal ta slut, i paketet tar du ut. Et paket med gyllene støren, når du øvner får du se frelsningen, og du får med smak når du møter den sanne kjærligheten. Det er jubel denne jul, for med Jesus er det kul. Det er fest for hver gjest, og livet er som best. Jesus han har et paket som rekker i all evighet. Liv som aldri skal ta slut, i paketet har du ut. Et paket med gyllene snøren, når du øvner får du se frelsningen, og du får med smak når du møter den sanne kjærligheten. Kjærligheten som Gud vil ge gjennom Jesus, den er bra. Du blir inte besviken, det lovar jag. Jesus han har ett paket som räcker i all evighet. Liv som aldrig skall ta slut, i paketet tar du ut. Liv som aldrig skall ta slut, i paketet tar du ut. Liv som aldrig skall ta slut, i paketet tar du ut. Ja, vi skal se litt rann juleevangeliet, vet du hva? Det er egentlig et evangelie som ikke handler bare om jul. Det handler nettopp om hele året. Juleevangeliet er det frelsen ble født. Frelseren, Jesus Kristus, ble født fordi at han skulle hjelpe oss. Men jeg leser det kapitlet likevel, eller noen få setninger. Lukas kapittel 2. Det skjedde i dager at det gikk ut et bud fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Altså, det vil si at alle mennesker som levde den gangen i Israel og rundt forbi der, de skulle skrives inn. Alle skulle registreres. I kirken. alle skulle skrives inn hos keiseren. Den første innskrivningen fant sted mens Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle reiste for å la seg innskrive hver til sin egen by. Altså det skjedde i de lokale byene rundt forbi. Også Josef dro opp fra Galilea, fra byen Nazaret, til Judea, til Davids by som kalles Betlehem, siden han var av Davids hus og slekt, for å bli innskrevet sammen med Maria, sin forlovede kone, som var med barn. Men det skjedde mens de var der at alle dagene var gått, og hun skulle føde. Altså, her var både jomfru Maria og Josef på tur opp for å la seg innskrive, og det tok såpass lang tid å stå i kø, for å si det sånn, at hun måtte føde Jesus. Og så står det videre her, og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham i lintøy og la ham i en krybbe, siden det ikke var rom for dem i herberget. Og da var det disse gjeterne da, som var så lykkelige og glad. De var ute med sauene, eller gjetene, jeg vet ikke hva. Men i alle fall, de var på dette stedet, oppholdt seg ute på markene, rett i nærheten. Og
holdt vakt. Altså dette her, det var om natta. Hør om jeg sier. Dette var om natta. Og se, en Herrens engel stod foran dem, og Herrens herlighet strålte rundt dem, og de ble meget redde. Da sa den ene engelen, se, jeg forkynner en stor glede som skal bli hele folket til del. For i dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren. Han er Kristus Herren. Og dette skal dere ha som et tegn. Det er å finne dette barnet som har svøpt i lintøy, som ligger i en krybbe. Og straks var en skare av engler. En skare av den himmelske hæren, sammen med den ene engelen der, kom ned, og de priste Gud, og de sang. Halleluja! Ikke bare halleluja de sang. De sang nemlig denne sangen. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden, og Guds velbehag blant menneskene. Menneskene. Og så står det, og det skjedde da at englene hadde fart bort fra dem til himmelen. Da var det gjeterne sa til hverandre, la oss nå gå rett til Betlehem og se om det her er sant. Det som denne engelen har kunngjort for oss. Og de skyndte seg et sted og fant Maria, Josef og barnet som lå der. Og da de hadde sett ham, så gjorde de her, sa de til alle de så, så sa de, vet du hva som har skjedd? Vi har sett barnet. Og alle de som hørte det undret seg over de ord som gjeterne fortalte dem. Men Maria, står det, tok vare på alle disse ordene, og grunnet på dem i sitt hjerte, så vendte gjeterne tilbake, og de æret og priste Gud for alt de hadde hørt og sett, slik det var blitt fortalt dem. Jesus, han ble født. Men det var en sånn kjempeopplevelse rundt det hele. Og vi vet at himmelen har åpnet seg en del ganger, men spesielt når det er en verdenssensasjon. Så skjer det utrolig store ting. Og Gabriel, han har stått i spissen for alle store sensasjoner, så er det Gabriel som kommer. Han kom til Josef, han kom til Maria, han kom til i ulike situasjoner når noe skulle forandres i verdenshistorien. Og nå var det at Jesus skulle fødes. Gabriel kom. Men mens etter Jesus var blitt født der, sånn, så var det en haug med engler som kom ned og begynte å synge. Se fra disse gjeterne midt på natta. Og alle lyste opp. Det var kolmørkt ute. Og plutselig ble alt lyst. Og der står det en hel engleskare og synger. Ære være Gud i det høyeste og fred på jorden. Er det litt halleluja, eller? Jeg synes det var mye halleluja, ja. Priset være Herre. Men, hva var det han sa? Hva var englene sa? I dag er det født en frelser i Davids by. Han er Kristus. Herren. Han er Kristus. Og det skal komme hele folket til del at han ble født. Vet du hva? I dag virker det. I dag virker han den samme, fordi at han er født, men ikke bare født. Han er oppvokst. Han har grodd opp. Det var voldsomt fine uttrykk han har i dag, Jonsen. Han er vokst opp. Og ble voksen. Han er den eneste jeg kan si ble voksen. Så er det mye guttunger og jentunger som er oppe og går. Men han var voksen til å ta ansvaret for alle dine mine feil.
Han tok det når han gikk til korset. Og det var helt fantastisk. Han tok alle dine og mine feil. Så derfor så er Jesus i julegave hele året. Hele året er han i julegave. Du kan få ham hele året fordi han er oppstanden, og han er i himmelen. Og han gjør det samme tinget i dag som han gjorde mens han gikk her på jorda. Du er en så utrolig heldig som kan få lov til å være med på disse tingene her. Og få oppleve. Ja, men jeg ser ikke Jesus når jeg ser det. Og det er ingen engler her i gården. Nei, det er ikke så mange her heller. Men det er mange flere enn du tror. Men du ser dem ikke, kanskje. For dem er usynlige. Dem er en annen dimensjon. Men de vil gjerne at du skal tro på den Herre Jesus som ble sendt til jorda for noen tusen år siden. Jeg synes Gud er god, ja. Litt over 2000 år siden. Men så vet vi at etter Jesus døde på korset, hvor han tok alle våre sykdommer, hvor han tok alle våre feil, og han sto opp igjen fra graven, så reiste han til himmelen for å forberede en plass. Og en dag så kommer han tilbake for å hente den som er redig, den som tror på ham, og den som vil tro på ham og vil stå for hvem han er. Og da kommer han, og så henter han deg i et nu. Og den tiden vi lever i nå, den er nær Jesu gjenkomst. Ja, det har de sagt i 2000 år. Ja, men nå er det nærere fra 2000 år siden snart. Det er over det. Det er mye nærere da. Eller hur? Det er mest hur, kanskje? Nei, han kan komme når som helst. Når som helst. Det største tegnet var at Israel fikk sin nasjon i 1948. Det er det største tegnet. Det største tegnet er at fikentreet, for Israel er fikentreet, og det blomar. Så glem ikke det, at du er så verdifull. Og at Jesus, han lever i dag. Han er din julegave. Midt i den hektiske jula. Midt i ensomheten. Midt kanskje i det som du kaller kaos. Midt i det at du ikke har fått det til. Du er blakk som en kjerkerotte. Du har kanskje havnet på fylla i stedet for å gjøre det du egentlig hadde tenkt. Du sitter der og gråter i stedet. Du har ikke gøy i det hele tatt. Det finnes liksom ingen ting. Alt er tomt. Ja. Det er bare én ting som kan fylle det du mangler i hjertet ditt. Ja, men du vet ikke hva jeg mangler. Jo, først så mangler du fred her inne. Det er kun Jesus som kan gi. Det er kun den hellige ånd som kan flytte inn og gi deg fred. Som kan senke seg ned over deg, så du skal få fred. Først og fremst han. Mange mennesker i dag søker Gud. Utrolig mange mennesker søker Gud over hele verden. Det har vel aldri vært så mange som søker Gud som i dag. Fordi at de har en forfølgelse. Der er det enten eller. Det er krig mange plasser. Men evangeliet går fram uten like. Ja, men vi har ISL, eller ja, vi har terrorgruppen. Evangeliet går fram. Evangeliet går fram. Det er ingen som kan stoppe det. Ingen som kan stoppe det. Det er noen som reiser seg hele tiden og forkynner. En familie i Syria hadde valget om å rømme eller å bli. Så sier
pappan i huset. Eller det var mamman som sier det først. Jeg undrer om vi kan reise herfra. Vi har gitt vårt liv til vår Herre. Skal vi reise fra dem som må bli frelst? Eller skal vi bli her? Så ber jeg til Gud sammen. Og så var det liksom som Den Hellige Ånd sa, det er opp til dere. Og da sier mamma, jeg vil bli her. Og pappaen bestemte seg for at de skulle bli der. Det var der som ISL gikk veldig hardt fram. Så tok de begge, de unge barna sine, fram. Og så sier de klart til dem at vi kommer til å bli her. Dere har vi fått som gaver ifra himmelen. Barna er gave. Men om det kommer noen inn her med gevær eller hva som helst, så vet de en ting, barn. Det varer bare et lite øyeblikk. Så er du hos Jesus. Det varer bare en lite øyeblikk, så er du hos Jesus. Og det er forskjellen. Det er at har du først tatt imot Jesus, og du har bestemt deg for å være der. Du har bestemt, du vet hvem du tror på. Det er det samme hva som enn skjer, så kan det bare være over på et øyeblikk. Men da er du i alle fall hos Jesus. For det er det største som finnes, det er å kunne komme hjem til himmelen. Derfor sa Paulus akkurat det samme. Jeg er glad, sa han. I forfølgelse. Han sa, når jeg har det verst, så får jeg kraft. For han sa, egentlig vil jeg helst være hjemme i himmelen. Men på grunn av at jeg kan nå noen flere mennesker, så må jeg være her. Og det var det den familien i Syria også valgte. Å bli der. De har vært der nå et år siden de sa dette her. Og til det jeg vet, så tror jeg de lever. Frem til nå. Og mange mennesker blir frelst rundt dem. Så tenk over det. Jesus, han er veien, sanningen og livet. Og han skulle bli til del for hele folket. Han skulle ikke bare komme til 2-3 stykker, han skulle komme til hele folket. Til deg også. Nå er han der. Så ta imot den. Ta imot det han har. Viser oss sin kjærlighet. Fantastisk, Kåre, hva vi kan få gjennom den julegaven som Jesus er. Du har jo den frelsen som vi har vært veldig mye inn på her også. Så at, har du ikke klart med vår Herre, så er det veldig viktig at du sier til Jesus, jeg er her, frels meg. Og om du er syk, så kan vi også be for deg. Og jeg tenkte, Kåre, vi kan strekke hendene. Om du har en sykdom her og så tenker at ja, det er ingen morsomt å fira jul i år for at jeg er så syk. Det er bare en plage allting. Og jeg orker ikke resa til mine venner. Og allting kjennes så vanskelig. Strekk din hand imot årets hand her. Så skal Kåre be for det her nå. I Jesu navn. Far, vi bare takker deg for varenda en som har lagt sin hand i våre hender, eller som har strekt sin tro imot oss. I Jesu Kristi Nazarens navn så går vi imot det sykdomsande i Jesu navn. Enhver sykdom. I Jesu navn. Vi taler til at du skal gå ut av den kroppen som er der akkurat nå. I Jesu navn. Og vi takker deg, Herre, fordi du er mirakelens Gud. Det finnes ingen som deg.
Ge dem en mirakelpacke nå i juletid. I Jesu namn ber vi om det, Herre. Tack, Herre, att du älskar alla människor lika och du vill hjälpa alla. Amen. Ja. Amen. Och glöm inte, det är Jesus bursdag. Han är glad att du får gaven. Men jag tror att jula, då må vi ge gaver också till han. Till hans arbete. Så glöm inte det. Och Gud välsigne dig och ha en väldigt god juletid här nu och vi ses snart igen här på luften. I kärlekens namn.